Hei, jeg heter Abdul Atomi. Jeg er 18 år gammel. Bor i Sigdal og spiller på Modum. Jeg går her på Buskerud videregående skole på studielinja og spiller fotball ved siden av. Nei, jeg har et stort mål da. Det er å komme ut i store verden. Spiller blant de beste spillerne. Helt siden jeg var liten gutt da, så har ikke jeg hatt alltid sjansen til å kunne spille fotball på hverdagen. Men helt siden jeg kom til Norge for noen år siden, så begynte jeg med fotball og har klart meg bra siden da. Drømmen min er å komme først inn i Eliteserien her i Norge, og videre deretter til Europa da. Og egentlig har jeg lyst til å vinne Champions League, det er liksom den største drømmen min da. Jeg håper jeg klarer det da, og jeg har troen, det er derfor jeg trener hver dag. Takket her Skrue Sparebank så fikk jeg kjøpt mange nye utstyr og klær, fordi ja, når man spiller fotball så mye så blir klærne slitne med en gang da. Så det hjalp veldig mye, tillegg til alt det utstyret jeg bruker når jeg trener alene eller med andre. Så jeg er egentlig takknemlig at jeg fikk det stipendiet og at de ga meg sjansen til å bli enda bedre spiller. Da jeg kom hit til Norge så var den gnisten kjempehøy, og så fikk jeg sjansen til å begynne å spille. Og da var det sånn dag etter dag, enten det var i ballbingen eller på banen, bare trille ballen, skite på mål, trene og øve. Og kom videre etter til Modum, og da begynte jeg å få mange nye venner og kamerater som jeg kjenner fra før, som spiller sammen. Og det er det som egentlig motiverer meg, at spille, ha det gøy og vinne med de du er glad i, liksom, kompisen dine. For til slutt så er det liksom, det blir mer som et familie enn et lag da, og det er det som er kjempespennende, å komme langt med den gjengen. Det viktigste, eller det jeg gjør i hvert fall, er å sove lenge dagen før, minst 8 timer, og så blir det å drikke jevnt med vann. Jeg drikker 2-3 liter før kampen, og hver kamp, eller før hver kamp så liker jeg å meditere. Jeg mediterer sånn halvtime, 45 minutter hjemme før jeg kommer hit. Og spiser pasta før hver kamp, for det synes jeg hjelper veldig mye. Ja, ellers er det normalt, jeg varmer opp med laget og bare prøver å vinne. Ja, akkurat nå så er det 3 treninger i uka, i tillegg til en kamp da, som vi spiller, så det blir sånn 4 ganger med selve laget. Og i tillegg så liker jeg å trene, jeg har egen trening da. Da blir det enten styrke eller utholdenhet for å holde formen oppe. Og noen dager så blir det bare egne økter på fotballbanen. Men det eneste jeg har sørget for er å holde fotballen høyt da, at jeg gjør det hver dag egentlig. Det er det som er viktigst.